Da er de nominerte presentert i årets barneplate. Jeg spretter nå den grønne konvolutt og kan forkynne, vil jeg tro til manges store, store glede, at vinneren av barnekategorien er Anne-Kat. Vestly. Helt alenearbeider, skjønner dere. Fordi at i disse kassettene så er jeg sammen med Trond Bjerknes, som har laget musikken og satt spaken i studio. Og så utenpå kassettene er det bilder som Johan Vestly har laget av mannen min. Og så er det sønnen vår Jo, som er reist all der vil. Han fant på dette å lage kassetter av bøkene. Så takk til alle sammen. Takk.